dette med å være stor stjerne, som Alexander er nå. Du var også stor stjerne i mange herrens år, ja. Arve. Men det var jo ikke noe som het Facebook når jeg var Nei, drev på. Nei, det blitt litt andre krav nå til musikere, til og med klassiske musikere. Ja, ja. Det mye større konkurranse i dag enn jeg var på i min ungdom, da. Det var konkurranse selvfølgelig da, og i dag er det mange flere, vet du. Mange gode, unge. De raser frem. Er du glad at du startet karrieren litt før Alexander her? Ja, ja, nei, det skulle gjerne vært ung i dag også, og konkurrert med dem. Jeg tror nok du beviste for alle at du er rimelig ung på operakonserten. Har du sett den ennå? Ja, operakonserten i fjor. Jeg har sett noen bilder, ja. Da skal jeg si da at du ble enda større, hva du sa, popstjerne, enda større superstjerne blant hvertfall min vennekrets, når du så deg spille med sånn buen mellom knærne. Ja, ja. Det var da fikk jeg treningsvask i mange uker etterpå. Ja, gående i knestående og spille. Ja, men du er 73 år nå, er det det? Ja. Og så alle intervjuene har lest av meg, så får du dette spørsmålet, i hvert fall de siste 10 årene. Når skal du gi deg? Ja, nei, det spørsmålet har jeg ikke fått for noe. Nei, det har jeg ikke tenkt så mye på. Men jeg driver jo å forsøke å trappe ned, da. Men så kom det Ole Bull-året i dag med CD, Ole Bull-CD og masse Ole Bull-konserter. For jeg er så fascinert av den figuren Ole Bull. Og musikken som er sødmefylt og vakker fiolinmusikk, da. Så i år blir det litt travelt, ja. Men jeg forsøker å trappe ned, og du trapper opp og trapper ned. Ja, si det. Nei, men jeg vil si at jeg vet ikke om det er en god eller dårlig nyhet for deg, men du må nok holde på ekstra mye de neste 2-3 årene. Fordi nå har det jo blitt en sånn fiolinboost. Mm. På grunn av, jeg vet ikke, på grunn av hva, ja. Men det er mest på grunn av kulturskolen i Norge, det, altså. Ja da, ja da. Men, og da trenger man et forbilde. Så jeg blir lei meg hvis du trapper ned nå, altså. Er det? Ja. Skal jeg trappe opp når du trapper ned, da? For en stund. Ja. Du har jo små barn også, så ja, har de fått fiolin ennå de, eller? Ja da, de har både fiolin og piano, da, og autografen til Alexander har de fått. Og det var student de på... Didrik fikk den autografen, ja, i dag, da. Det var student på Baratue, ja. Så... hadde vi sånn obligatorisk å følge med på noe som heter Suzuki-skolen, der hvor man lærer opp bittesmå barn til å spille fiolin. Og vi skulle observere sånne timer. Så kom jeg på en time da i Uranienborg, og der sitter jeg med meg og han karen her. Og det var så gøy å se liksom, sitt store forbilde som man alltid har sett sånn. Og så plutselig så er den der på knærne på gulvet og hjelper barnet sitt med å prøve å finne ut hvor høyre hånd er og venstre hånd er. Da ble jeg veldig... Da ble jeg rørt. Nei, men det er jo veldig... Og ingen tvil om at Alexander har jo selvfølgelig bidratt til at mange unge er fryktelig interessert i å spille fiolin. Det har de vært stor interesse for fiolin hele tiden, men enda mer enn nå, da. Det nye er jo, du har brakt inn, at de må jo kunne synge også. Og ha med 3 dansere. Ja, du er nominert, Alexander, du er nominert til Grammy-priser i Russland. Ja. Ja. Du må over dit og kanskje hente noen priser der også. Ja, ja, ja. Altså, jeg er veldig imponert over at det russiske folket har skjønt meg, da. Jeg snakker litt gebrokkent russisk, og jeg hadde liksom ikke tenkt at de ville være interessert i meg. Men jeg er kjempeheldig, altså. At de har liksom trykket meg til sitt bryst. Det er... jeg er litt stolt også, må jeg si. Det var det grunn til å være, ja. Det var en sånn undersøkelse blant russiske folk, hvor det viste at 72%, ja, nå skryter jeg da, men 72% visste navnet på nye presidenten, og 86% visste navnet meg. Veldig bra. Så du blir president, kanskje? Da ønsker vi lykke til med det, og vi er helt sikre på at vi kommer til å høre om Alexander etter Grand Prix-finalen i år også. Ja. Ja. Og til lykke med platearven, den kommer på mandag. Ja, kanskje høre om meg etter Grand Prix også? Ja, helt sikkert, ja. Det er ikke Kammermusikkfestival og alt mulig. Jo, det er i august igjen, vet du. Ja, ja. Kanskje du kommer tilbake. Takk. Hjertelig takk for at du kom på fredag. Kjempehyggelig.